God ettermiddag, Arendal. Og god ettermiddag til deg som følger strømminga av det store energioppgjæret. Det er jo debatten som er sommerens store, glovarme politiske potet, trass i og delvis på grunn av at det er krig i Europa. Strømprisene vet vi alle er rekordhøye. Vannstanden i magasinene i fjellheimen er rekordlav. Hvordan skal dette ende, skal vi finne ut av i dag. Hit kommer det parti fra ytterste venstre til ytterste høyre i det politiske landskapet for å presentere sine forslag til løsninger og garantert debattere dem. Hit kommer også den ansvarlige statsråden som har gitt begrepet strømmetjeneste et helt nytt innhold i og med at han er ansvarlig for subsidieringen av de og mi strømrekning. Vi lever, folkens, i omskiftelige tider i Europa, det er det ingen tvil om, og nettopp i en tid da all vår merksomhet skulle ha vært rettet mot klimakrisen og det grønne skiftet, så er det altså en krig som har sett fart i omstillingen, men også i energibørsene og priserne. Vi skal lete til løsninger i dag, både på den delen av energikrisen som fører til høye strømpriser, og den delen som handler om hvordan vi skal skaffe nok grønn energi i fremtiden til å bli et nullutslippssamfunn. Her i Arendal så er det i ferd med å reise seg en gigafabrikk som tar mål av seg å produsere batteri med det lågest tenkelige CO2-avtrykket. Til det kreves det selvsagt mengder med strøm og sterke investorer i ryggen. Vi skal nå snakke med en av dem, ta godt imot direktøren i Agder Energi, Steffen Syvertsen. Velkommen, Steffen. Hei. Morrow Batteries heter dette store prosjektet i Arendal, som altså er omtalt som en gigafabrikk. Hvor gigantisk er dette prosjektet? Det er jo, da er det viktig å tenke på noe vi forstår, og jeg er jo veldig interessert i fotballbaner, så når den fabrikken står helt ferdig, så er den like stor som 90 fotballbaner. Den kommer til å produsere like mange batterier som kan være i 700 000 elbiler, og selve området er cirka på 500 000 kvadratmeter. Så det vil jeg kalle en, pleier ikke å bruke så store adjektiver, men det er en gigafabrikk, vil jeg si. Det grønne skiftet, Steffen, er jo i seg selv energikrevende. Hvordan slår dagens kraft- og prissituasjon inn i deres gigantiske batteriplaner? Akkurat nå så slår det ikke så veldig hardt inn, fordi vi skal begynne å bruke veldig mye strøm når denne fabrikken står oppe. Men det er jo ikke i år, og jeg tror at den prekære situasjonen vi har i kraftmarkedet nå, det kommer til å bli høyere priser enn vi har vært vant til, men det kommer til sannsynligvis å være priser som vi kan leve med i morgen. Og en batterifabrikk, det er jo en fabrikk hvor strøm står for ca. 5% av kostnaden. Så det er ikke bare strømkostnad som må være lav for at det skal gå. Vi har, som i alle fall du vet, veldig høyt prisnivå, fordi etterspørselen er stor, og vil øke med årene etter hvert som du og andre får realisert batterifabrikker. Hvordan ser du for deg at det grønne skiftet, vår vei mot nullutslipp, kommer til å påvirke markedet? Det er sånn at de store industriprosjektene tar ganske lang tid å planlegge og bygge. Og akkurat på samme måte er det med fornybar kraft. Og nå har vi store planer, det tror jeg gjelder alle kraftselskapene, for å oppgradere og utvikle ny vannkraft. Det kommer til nå å bli bygd mer vindkraft, det er jeg helt sikker på. Og så på lang sikt så vil det bli mer havvind. Og med de ambisjonene som norske regjeringer har nå, som altså nesten er å doble den norske kraftproduksjonen innen 2040, ja, så tror jeg vi kan klare begge deler. Men det krever at vi ikke bare har noen sånn magiske mål langt frem, men at vi faktisk gjør de riktige valgene underveis. Sånn at de blir sånn. Nettopp. Fordi det kommer altså et seriøst politisk panel på scenen her for å lansere sine løsninger. Du sier at de trenger å bli virkelighetsorienterte. Hva mener du med det? Med det så mener jeg at det er svært viktig at de politiske vedtakene som en fatter når en står midt oppe i en kritisk situasjon på grunn av en brutal krig, som er det aller viktigste, i tillegg til at vi har lite vann i magasinene våre,
så må de tiltakene være kortsiktig rettet mot de som virkelig rammes av de høye strømprisene. Samtidig så er det veldig viktig at de politiske vedtakene ikke ødelegger for vår evne til å ta investeringsbeslutninger som er veldig lange. Men du tjener jo så rikelig med penger på denne strømprisen at det folk i din bransje som sier at det kjemst. Jeg har sagt at det med blandede følelser, jeg sagt, når jeg presenterer så store resultater. Det jeg veldig glad for, og det tror jeg kan si på vegne av alle de som jobber i Agder Energi, også, det at vi eid av fellesskapet. Så når vi tjener mye penger, og det gjør vi nå, så kommer det kommune og stat til gode. Og i tillegg så betaler vi faktisk 60% skatt. Det kommer til å komme opp I alle fall et forslag I dag om å satse på å maksimere det en har I dag av vannkraftverk og optimalisere driften av deg. Hva ditt svar til den løsningen? Altså det gjør vi. Jeg vil si at vi har, og det tror jeg I hvert fall også I Agder Energi, vi har produsert så lite kraft vi har kunnet siden 15. mai. Vi øker investeringsbudsjettene våre, altså vi femdobler vedlikehold oppgradering av egne kraftverk, og vi søker med lys og lykt etter nye prosjekter til å bygge mer vannkraft. Så ja, her ønsker vi å gjøre enda mer. Jeg tror, og det som bra da, med høye strømpriser, selv om det veldig mye som ikke bra, det jo at de offentlige eide kraftselskapene, sånn som oss, vi har hatt for lite kapital til å investere. Det har vært en trussel som mange har bringt fram. Nå begynner vi å få kapital til å investere. Og skal vi bygge mer vindkraft, vi skal sannsynligvis ikke gjøre det riktig enda, men vi skal bygge mer vannkraft. Og så det jo veldig bra at den bygges av noen hvor det kommer fellesskapet til gode. Og det tror jeg bra for at alle de som bor I kommunene der vi har vannkraftverk for eksempel, de veldig positive til utbygging av vannkraft, og det jo fordi at de ser at når vi produserer mye vann og lager kraft, så tilfaller ganske mye av overskuddet lokalsamfunnet, og det faktisk de som har de store ulempene. Tilbake til gigafabrikken Morrow Batteries. Du jo ikke den eneste som holder på med slike ting. Det finnes et stort prosjekt I Mo I Rana, der jo vi vet strømprisen fra en helt annen planet enn det vi har her I sør. Faren for kraftunderskott når det grønne skiftet slår inn, både I batterifabrikkene og hjemme hos meg. Hvordan ser du på det? I det korte bildet så handler det veldig mye om vær. Faktisk. Og det jo det vi ser nå, det at I nord så har de hatt veldig mye vann I magasinene, her I sør har vi veldig lite. For vi har I et normalår I Norge fortsatt et kraftoverskudd. I det lengre bildet så tror jeg det avhenger av at vi har modige politikere som står I beslutninger om å bygge mer fornybar, selv om det kommer til å bli upopulært. For det det. Skal en bygge havvind, vindkraft på land eller nett for å binde landet sammen, så blir det master og turbiner der som ikke så fine som norsk natur. Havvind det jo flere fordeler med, mellom annet at vi slipper å se vindmøllene hvis de står langt nok til havs, og så produserer vindmøllene mye mer kraft enn de som står på land. Sier du nå at vi ikke kommer oss utenom dette uten å fremleis satse på en markant vindkraftutbygging på land? Jeg tror det vi avhenger veldig av den kortsiktige situasjonen vi står I midt I nå. I utgangspunktet så har vi trodd at med en stor havvindutbygging, sammen med oppgradering og utbygging av vannkraft og en del sol, så kunne vi klare oss uten så mye vindkraft. Jeg tror, og det synes jeg ser også nå, at vi må regne med å bygge noe mer vindkraft på land. Men, noe mer? Hva noe mer? Ja, det ikke så mye, tror jeg. Og så tror jeg det blir, skal vi gjøre det, så skal vi gjøre det litt sånn som vi gjorde her I Arendal med Morrow. Vi kom ikke og sa at det der vi skal bygge den fabrikken. Vi spurte på hele Sørlandet, det noen som har lyst på en stor industrisatsing av en batterifabrikk? For det et kjempestort naturinngrepp det også. Og det var altså 19 av 25 kommuner som ønsket det. Og jeg tror at når vi nå ser hvordan energisystemet henger sammen, så tror jeg også at forståelsen for at vi også trenger å bygge mer nett og noe sikkert vindkraft, men ikke minst mer vannkraft, den stor. Men det veldig viktig at med disse nye energiformene så må de lokale, for det de som får ulempene, hvis du skal demme opp en dal eller sette opp vindkraft, de må få en større andel av overskuddet. Det tror jeg riktig. Du nevner ikke enøk med et ord. Jeg tror energieffektivisering I Norge veldig viktig. Altså når du reiser på et kontor I Danmark eller I Nederland, så det mørkt når du kommer for det ingen der.
I Norge så står jo lyset på I alle hus hele døgnet. Så vi må nok bli mye bedre på energieffektivisering I tillegg. Og den strømmen vi sparer på å skru av lyset kan vi altså I fremtiden putte inn I et batteri laget på Morrow Batteries-fabrikken I Arendal, som skal stå klar I 2026. Det planen. Steffen Syversen, tusen takk for at du kom og tok oss med inn I gigantiske planer og utsiktene for det grønne skiftet. Takk skal du ha. Du kan gå og vinke inn politikeren, du. Det vel ikke helt feil å si at det grønne skiftet, det har vi jo hørt om en stund, og så kom det brått på oss da europeiske land kutta I importen av russisk gass og nærast over natta måtte skaffe seg energi på annen måte. Dette har jo da gitt auka eksport av norsk vasskraft og høyere priser. Magasina I det norske fjellheimen urovekkende, ikke tomme, men det låg vassstand. Og I mellomtida så subsidierer staten strømrekninga vår. Hvor vegen ut av dette uføre, spør vi nå et panel av høykompetente kraft- og energipolitikere. Vi skal klappe varmt imot fra Fremskrittspartiet Kjetil Solvik Olsen. Fra Høyre, Tina Bru, også kjent som tidligere energiminister. Vi har forhåpentligvis fått inn Geir Follestad fra Senterpartiet, som har sett I parkeringskø. Og så skulle det være Follestad der, og så har vi gjort plass for sikkerhets skyld til en olje- og energiminister Terje Aasland fra Arbeiderpartiet. Vi tar inn fra partiet Rødt, Sofie Marhaug. Lars Haltbrekken fra Sosialistisk Venstreparti, Arild Helmstad fra MDG, Kjell Ingolf Ropstad fra KrF og Sveinung Rotevatn fra Nordfjord og Venstre. Velkommen ombord. Først av alt må jeg jo si Terje Aasland, gratulerer med dagen. Tusen takk for det. Skjønner du hvorfor jeg sier det slik? Det fordi at jeg har gått med paraply gjennom pollen, tenker jeg. Ja, fordi det regnet på Sør-Austlandet. Det må jo være en merkedag I en statsrådskarriere, det, slik som ja. Det har blitt. Det en god dag I dag, ja. Jeg lurer på, dere må ikke bli forvirret hvis jeg begynner med fornavn her nå. Jeg vet at det ikke dere så godt vant til, men det kan hende gjøre det. Terje, hvordan hadde du hatt det på jobben I departementet om det ikke var krig I Ukraina og kutt I import av russisk gass? Det hadde vært noe enklere, og det hadde vært lettere også å ta de langsiktige oppgavene som ligger på pulten og jobbe med de. Det klart at den situasjonen som nå utspiller seg I Ukraina, hvor EU skal løsrive seg fra russisk gass, det store energimengder. Det 12 ganger det norske kraftsystemet som omgjort I elektrisitet som EU skal gjøre. Det gir oss utfordringer med høye strømpriser. Men jeg tror også det vil gi oss utfordringer på sikt, fordi at vi koblet sammen med det europeiske systemet. Nettopp. Og det var derfor jeg spurte. Det. Vi må løse det. Priserne, Terje Aasland, var jo høye på strøm I Norge, også før Russland invaderte Ukraina. Ja, det stemmer, og det 2 utfordringer som vi vil løse. Det ene forsyningssikkerheten vår, altså det å sørge for at vi har tilstrekkelige mengder med energi I Norge. Og punkt 2, det at vi må få bukt med de ekstremt høye prisene som nå. Da har vi den kortsiktige løsningen som du nevnte, med strømstøttet husholdningen. Vi kommer med en løsning for den delen av næringslivet som utsatt. Men det viktig at vi klarer å stabilisere dette på over tid. Og da det viktig at vi har fokus på olje- og gasssektoren vår. Det en viktig bidragsyter til at Europa skal få energisikkerhet I den omstillingsfasen som Europa skal inn I. Vi skal komme dit, Aasland. Jeg må spørre Tina Bru, du hadde jo stolen på kontoret hans før han overtok. Hvor smart vil du si at det var å koble seg så tett på en europeisk marknad som var så avhengig av russisk gass? Jeg tror det veldig vanskelig å skulle treffe en slags endelig historisk dom over det der vi står I dag, på grunn av den krisen som har oppstått I Europa, at nå krig I Europa. Jeg synes nesten det litt merkelig at ikke det faktisk preger mer av den debatten vi har rundt kraft og strøm I dag, det faktum at det krig. Ja, det blir nevnt, men jeg synes egentlig ikke det får stor nok plass. Men oppsummert, når man ser tilbake på det, at vi har hatt, altså vi liberaliserte kraftmarkedet for
30 år siden. Vi har hatt forbindelser til andre land i mange år. Jeg mener at det oppsummert har tjent Norge svært godt. Det en grunn til at vi nesten aldri før har stått i en sånn situasjon som vi står i nå, hvor vi har en strømpriskrise eller en kraftkrise, og vi diskuterer det veldig høyt og tydelig, og det fordi at det har fungert, det systemet vi har. Det har tjent oss godt i form av at kommuner og stat og fylker har tjent mye penger på det. Det har gitt oss stabile, lave priser over tid, og det har sikret forsyningssikkerheten for Norge, og også ført til at vi i dag produserer omtrent 150 TWh årlig, som jeg ikke tror vi ville gjort hvis vi ikke hadde hatt muligheten til å selge overskuddskraften når vi ikke trenger den selv. Men da går jeg like godt helt på ytterst venstre flanken. Har denne eksporten tjent oss godt? Rødt synes det helt i orden å eksportere overskuddskraft, og vi har hatt kraftutveksling siden 60-tallet. Det vi ikke imot. Men vi har vært mot de nye utenlandskablene som har knyttet oss tettere til dyre, store prisområder i Europa, og som også gjør det vanskeligere å holde prisene nede her hjemme. Hvis vi skulle ønske å gjøre det, fordi at vi knyttet på prismekanismer i store dyre prisområder, som Rødt ønsker å beskytte oss mer fra. Ja, vi skal komme inn på detaljene. Ketil Solvik-Olsen, du jo ikke motstander av kraftkabler ut av landet og hei eller eksport, men nå også begeret fullt for din del, sier du. Hva handler det om? Ja, det viktig at vi har et godt kraftsystem der vi kan selge overskuddskraften, og når vi trenger kraft kunne importere. Det et system som har fungert godt, men fordi det har stort sett vært balans i kraftsystemene rundt oss. Altså vi har kunnet få litt ekstra kraft når det blåser mye i land med vindkraft, når det mye kullkraft om natten, for det funker ikke godt å skru av de halve døgnet. Men nå har vi kommet i en situasjon der det ikke bare Ukraina som har skjedd i det siste. Det som også har skjedd at Tyskland for 15 år siden hadde 25% av sitt strømforbruk fra egen kjernekraft. Det har de drevet på og stengt ned. Bare ved nyttår så stengte de ned 3 kjernekraftverk. Og når vi snakker om at det en forpliktelse til Norge å hjelpe Tyskland, vel, den norske eksporten til Tyskland var 3-3,5 TWh. Se hva det har gjort med kraftprisene i Norge. Men bare det ene kjernekraftverket de stengte ned ved nyttår hadde 11 TWh i strømproduksjon. Det viser altså at Tyskland har egentlig skapt dette problemet selv, mer enn det Ukraina-krisen tillegges nå. Så vi skal ikke ha så sterk sympati og ansvarskjensle for Tyskland? Nei, altså det derfor vi må si at vi kan gjerne ha en utveksling på kort sikt, men når vannmagasin i Norge lave, så skal vi ikke ha nettoeksport over et døgn eller over en vega. Det må vi kunne ha, og jeg mener også i de avtalene som ligger på de kablene som til England og Tyskland, så stod det spesifikt for departementet når konsesjonene ble gitt, at hvis forutsetningene for konsesjonene endrer seg, så vil vi kunne gå inn og endre konsesjonene. Og det ingen tvil i mitt hode om at forutsetningene endrer seg dramatisk. Lars Haltbrekken, hvordan skal vi komme oss ut av den situasjonen som Solvik-Olsen skisserer opp her? Nei, vi nå nødt til å begynne å se på hvordan vi kan regulere eksporten, særlig gjennom den kabelen til England og den til Tyskland, for å sikre at vi unngår en situasjon til vinteren hvor vi får forsyningskrise, hvor det så tomt i magasinene når vårknipa kommer, at statsråden nødt til å begynne å be industrien i Norge om å stenge ned på visse tider. Da vi nødt til å få stilt krav om høyere fyllingsgrad i magasinene og få regulert eksporten, gi Statnett det oppdraget at nå er det på tide å holde igjen litt, sånn at vi vet at vi har nok strøm til å komme oss gjennom vinteren. Takk. Geir Pollestad, det altså gassprisene i Europa som driveren i dette systemet her. Et marked som Norge tjener fett på å levere gass til. Samtidig som øka priser også gjør at vi eksporterer mer strøm. Hvor ble det av den demokratiske kontrollen med det som før i tiden hette strømutveksling? Jeg tror det i hvert fall når en beskriver situasjonen så har det gått for langt. Jeg for, og Senterpartiet for, at vi skal ha et strømmarked, men markedstenkningen har gått for langt.
Vi for at vi skal ha en utveksling, men integreringen i det europeiske kraftmarkedet har gått for langt. Og det den diskusjonen vi står oppe i nå, og derfor må vi ta et steg tilbake og se hvordan kan vi få mer kontroll over markedet, og hvordan kan vi få mer kontroll over den norske produksjonen, sånn at de norske hensynene blir vektet, og ikke bare hensynene til eksport av kraft. Ja, så du vil knipe igjen eksporten når vi ikke har tilstrekkelig nok å eksportere? Det jo et, definitivt et nødstiltak som vi gjør nå, men jeg mener vi må gjøre langt flere ting for å få kontroll over strømmarkedet. Da vil jeg gjerne ha et lite politisk verksted om mulighetene, evnen og viljen til å trekke seg ut fra norsk side fra de forpliktelsene vi har i det europeiske strømmarknaden. Få høre hva dere mener om det. Først, Sofie. Ja, jeg tror at det mulig å legge begrensninger på eksporten av forsyningssikkerhetshensyn. Jeg tror det blir vanskeligere når EUs fjerde energipakke kommer. Der det strengere reguleringer for det også, til fordel for rene kommersielle interesser. Så jeg synes at regjeringen allerede nå egentlig bør si nei til EUs fjerde energipakke. Når det kommer til pris, å regulere prisen, så tror jeg det blir vanskeligere, men jeg mener at det er nødvendig. Fordi hva er poenget med at vi skal ha 90% offentlig eid kraft, hvis ikke vi kan sørge for rimelige priser, basert på klimavennlig energi, til norsk næringsliv og norske husholdninger? Haltbrekken, Ropstad, først. Heldigvis så er det meste av kraftproduksjonen i Norge offentlig eid. Det skal vi prise oss lykkelig for. For det betyr også at vi kan ta inn til fellesskapet mer av de inntektene som nå Agder Energi, Trønder Energi og mange, kanskje ikke Trønder Energi, da, de har ganske lave priser, men de som i Sør-Norge. Der kan vi ta inn mer av overskuddet, og så kan vi bruke det på å styrke strømstøtten til husholdningene, og bruke det også på andre velferdsgoder som sikrer en omfordeling i samfunnet. Og så bør vi ta lærdom av den nytten vi har av et offentlig eierskap på vannkraftsiden og flytte over til vindkraftsiden, for der er halvparten eid av private. Trekk pusten nå. Ropstad fra KrF, nei, fra EØS-partiet KrF. Yes. Hva vei ser du ut av denne, disse avtalene som gjør ting litt svett for oss nå? Ja, for det første så må du undersøke det handlingsrommet som faktisk ligger i avtalene, men jeg vil starte med... Har ikke dere gjort det allerede? Jo, Åsland har jo fått det oppdraget og allerede informert delvis om noe av det handlingsrommet, men jeg vil først understreke at KrF mener at den situasjonen vi har hatt frem til krigen, eller litt før det, den har tjent Norge godt. Det har vært en politikk som har fungert. Men vi må diskutere det bildet vi ser fremover. Og der mener jeg oppriktig at vi ikke bare kan kjøre den samme politikken som før. Så derfor er KrF ønsket å utrede muligheten for nettopp en bedre kontroll på eksporten. Og et konkret forslag, det har vært for eksempel å ha en eget prispunkt på utenlandskabelen, på samme måte som det ulike prissoner i Norge, der du har veldig billig strøm nordpå, så du veldig høy sørpå, så kan du ha et prispunkt som høyt på eksporten, og dermed eksportere til europeiske priser, som de gjerne kan betale, men du kan presse prisen ned i Sør-Norge, som gjør at det vil være levedyktig både for bedriftene, men ikke minst for husholdningene, som har alt for høye priser akkurat sørpå nå. Så altså å utnytte situasjonen likevel, da? Det er altså poenget med det, for det er jo viktig å si. Så, du nevnte magasinene i Sør-Norge. Alle som har vært på vandretur i sommer har sett Blåsjø, for eksempel, som er tragisk å se på. Det er knapt vann i magasinene i Agder. Hvis du har en kobling til forsyningssikkerhet, og sier at vi må presse vannstanden opp, så er det klart at hvis vannet faller herfra og ned, så produserer det mye mer kraft enn hvis det faller fra den låge fyllingsgraden som er nå. Altså summa summarum så vil Norge produsere mer kraft, og vi kan være mer solidariske og selge mer kraft av det overskuddet vi har. Fallhøyden er viktig, hører vi. Noterer det. Rotevatn og Tina Bru, og så skal statsråden få svare på det meste etterpå. Altså, nå er vi i en ekstrem situasjon, og i en ekstrem situasjon så er det viktig å ta grep. Det handler om støtte til husholdninger, næringsliv, enøktiltak, og ja, også det å se på det regjeringen nå gjør med nye krav til fyllingsgrad, for eksempel, det må jeg gjerne se på. Men, og det er et veldig viktig men, i en normal situasjon som vi heldigvis stort sett har, så har vi stor nytte av å ha utvekslingskapasitet med andre land. Vi har hatt det i mange år. Det har ført til en mer stabil strømpris. Vi har hatt mye mer svingninger i strømprisen i Norge hvis vi ikke hadde hatt det. Og det fører til, og det synes jeg er viktig når vi snakker om energipolitikk, det fører også til mindre nedbygging av natur.
Fordi hvis vi ikke har den forsyningssikkerheten som ligger i kraftutveksling, at Norge kan i situasjoner når vi har tørre sommer og vinter og så videre, importere kraft, vel, da måtte vi bygge ut en makskapasitet i Norge med vindkraft, vannkraft og så videre, som er mye større enn den vi har i dag, for å kunne ta de ekstreme dagene. Så energisikkerheten her går begge veier, og du må ikke ødelegge det, fordi vi en ekstrem. Hensikten var god da det ble tenkt, men så ble konsekvensen ikke helt som forutsett, Tina. Skal vi prøve å bakke ut? Nei. Det skal vi ikke. Jeg mener egentlig at Sveinung Rotevatn oppsummerte det jeg hadde tenkt å si forbilledlig. Jeg kunne bare signert på det egentlig, for han har et veldig viktig poeng. Altså, vi kan ikke ta drastiske beslutninger nå, som kanskje liksom, som, hvor vi ender opp med å hive ungen ut med badevannet, fordi vi står i en ekstrem situasjon i Europa akkurat nå. Det betyr ikke at ikke det er klokt å for eksempel diskutere da, hva vi gjør i et forsyningssikkerhetsperspektiv når fyllingsgraden blir for lav i et magasin. Det er en helt legitim relevant diskusjon å ta. Men alt det andre på at vi plutselig ikke skal være en del av det som skjer i Europa lenger, at vi skal sitte her i Norge og tro at vi skal kunne være med på utviklingen rundt for eksempel havvind for å trekke inn noe annet, hvis vi samtidig skal ha en holdning om at nei, nå ønsker vi ikke dette samarbeidet lenger, og så skal vi bygge ned mer natur her, være mer på en måte selvforsynt på kraft, og tro at det er løsningen. Det er ikke løsningen. Nei. Så vi må være forsiktige med hva vi kjenner på. Jeg ser dere, folkens, nå skal vi koble inn en ansvarlig statsråd her, Terje Aasland, fordi en har tidligere snakket om det er krig i Europa, vi må stå opp for Ukraina, man har snakket om ansvaret for å hjelpe mellom annet tysk økonomi for å ikke gå tilbake. Så hører jeg statsminister Støre før møte med forbundskansleren si nok tilnærmet at hvert land må syte for seg selv. Er dere ferdig med oss nå? Nei, det er vi ikke, men vi er i en ekstrem situasjon, som du sier. Det som er vårt viktigste bidrag til Europa og Tyskland, det er at vi kan levere stabilt et høyt nivå av gass gjennom røra til Tyskland og til Europa. Det er det viktigste enkeltbidraget. Og der har vi forpliktet oss til å være langsiktige, utvikle en aktivitet på norsk sokkel, ikke avvikle den. Og så er det dette med strømmarkedet, det er to ting vi må løse. Det ene er forsyningssikkerheten vår, og det andre er prisbildet. Forsyningssikkerheten, der har vi tatt grep, og de tiltakene vi har gjennomført gjennom sommeren, de har virket. Vi har vært tydelige overfor kraftprodusentene at de må holde igjen på vann. Det gjorde de og responderte de på. I tillegg så har vi innført en detaljert rapporteringsplikt på hvordan de bruker disse vannmagasinene. Og det siste det er at vi nå skal ramme inn dette med forsyningssikkerheten på en sånn måte at når vannmagasinene faller under det som er normalt for årstiden, ned mot et lavt, kritisk lavt nivå, så blir det eksportrestriksjoner. Det er å ivareta forsyningssikkerheten og ivareta vårt nasjonale ansvar, og det er jeg helt sikker på, det funker både i den tiden vi nå lever i, men også for ettertiden. For det vi ser ut i Europa, det er at de blir mer og mer avhengig av uregulerbar kraft, som vind og sol, og da vil de kunne bruke vannkraften vår mer, men forutsetningen da, det er at vi har tilstrekkelig trygghet for at vi aldri mer kommer i den samme situasjonen som vi har vært gjennom denne sommeren. Jeg trodde jo at hele poenget i det grønne skiftet ikke bare var at energien skal være fornybar, men at vi skal bruke mindre strøm, Arild Hermstad, MDG. Hvor har det blitt av den tanken? Det er jo veldig rart. Det er nå et år siden strømprisene begynte å øke. Inntektene til kraftselskapene begynte også å øke. Og regjeringen har slept beina etter seg med å komme i gang med energieffektivisering, enøk tiltak. Og vi diskuterer jo en del ting som er viktig på lang sikt, men på kort sikt så kunne vi altså hatt en folkepakke for å få solceller på takene til folk i hele denne prisregionen, for eksempel. Det kom en rapport som viste at det er jo formidable potensialer for hvor mye strøm vi kan produsere, og det tar ikke veldig lang tid å få montert solceller på taket. Det har jeg selv gjort, og det gikk på noen uker så var det på plass. Jeg fikk 40% støtte fra Oslo kommune. Hvorfor kan ikke vi dekke inn til halve kostnaden ved dette til husstandene? Vi kan også gi avdragsfrie gratis lån til de som ikke har nok midler. Og så må vi sponse det som heter varmepumper, etterisolering. Alle disse tingene må gjøres tilgjengelige for vanlige folk, og ikke bare den støtteordningen vi har gjennom Enova i dag, som treffer stort sett folk med enten tjukk pengebok eller veldig stor evne til å tenke kreativt og akademisk. Sånn at der er det veldig rart at vi har brukt så lang tid, vi har gått glipp av enormt mye. Vi kunne hatt mer vann i vannmagasinet hvis vi allerede hadde gjort dette nå. Regjeringen har slept beina etter seg, sier Hermstad. Pollestad, hvor mye av dette skyldes usemje internt i regjeringen mellom Arbeiderpartiet og Senterpartiet da? Nei, jeg tror det meste av det som skyldes dette
er ting som jeg liker før både Arbeiderpartiet og Senterpartiet kom inn i regjering, men det er også en del av den lange norske tradisjonen. Jeg sier det som jeg har sagt før, det har gått for langt. Det som jeg mener er viktig av det regjeringen sier, det er at vi ønsker å ha billig strøm i Norge. Fordi at det har vært litt uklart med energipolitikken. Ja, hva er det som har vært målet og retningen? Og når en diskuterer for eksempel utenlandskabler og regulering av dem, ja, la oss først slå fast, det er ingen som mener at vi skal kutte de vi har, men det har gått en diskusjon på mellom de politiske blokkene om en ønske å åpne for nye kabler, at en ønske for private kabelinitiativ, NorthConnect-diskusjonen friskt i minnet. Det er noen skillelinjer der, og der har vi både med og Arbeiderpartiet vært på rett side i den saken nå, og den kommer ikke til å bli bygd med denne regjeringen. Vi tar tak i stikkordet kabel, fordi det vi ikke har snakket om til nå, som vi skal gå en kort runde innom, er utvekslingen mellom strømmen mellom Sør- og Nord-Norge. Hvorfor har ikke vi bedre utveksling mellom Sør- og Nord, Solvik Olsen? Det kan du gjerne stille spørsmål om. Det er fordi at analoge pitteskudd, altså kraftnettet generelt, har ikke vært oppgradert raskt nok. Og så har du heller ikke hatt en ekstreme situasjon med så store prisforskjeller. Vi opplevde jo for en 15 år siden at det var fare for kraftkrise i Midt-Norge. Da kom tematikken opp. Og med en gang kraftkrisen over, så bruker en pengene på andre ting. Og det er jo litt utfordringen. Og det er jo egentlig utfordringen med hele den debatten. Nå skal vi ikke drive på å peke på hvem gjorde hva, men altså, problemet er at vi sitter og snakker om at hvis vi bare gir enøk, så er det kjempebra. Men gasskraft, nei, det gir ingen nytte. En ser ikke dimensjonene det snakker om. Altså, gasskraftverket på Mongstad, det kan du skru på sånn. Enøktiltakene som jeg også er for, de tar likevel mange år. Og når i tillegg strømprisene som nå er hentet inn 27 milliarder kroner netto for forbrukerne, så er det mindre penger vi har i overskudd til å faktisk gjøre de enøktiltakene. Så det å klare å se dimensjonene, ha en langsiktig energipolitikk, det har vært vedvarende problem. Og når du da får den ubalansen som Ukraina bidrar med, men som ikke minst en hårreisende energipolitikk i Europa. Spenningen øker på venstre flanken, Ketil. Jeg skal ta inn Haltbrekken først. Det Ketil Solvik Olsen tar til ordet for, å starte opp gasskraftverket på Mongstad, det gir skyhøy strømpris. Det er et forferdelig dyrt tiltak. Og hvis vi tenker tilbake 10-15 år, hvor vi hadde en lignende situasjon i Midt-Norge med høye strømpriser, hva gjorde myndighetene da? Jo, man kjøpte inn to mobile gasskraftverk til en nettesum av 3 milliarder norske kroner. Bortkastet, det ble heldigvis ikke bruk for dem. Tenk deg hvis vi hadde brukt de 3 milliarder kronene på varmepumper, på solceller, på utskifting av vinduer, på etterisolering, og det er helt feil at det tar mange år å få til enøktiltak. Det tar en dag å få installert en varmepumpe. Det tar 1-2 dager å få installert solcellepanel. Det er der vi må sette inn pengebruket nå, og ikke hive det bort på et forurensende gasskraftverk som kommer til å koste vanvittig mye penger. Pål Østad, også Åsland. Ja, jeg synes det er artig når Haltbrekken snakker om myndighetene, for da vet han at vi snakker om en regjering der SV også var med, som kjøpte disse kraftverkene. Men jeg mener Midt-Norge er et godt eksempel, fordi at der greide en var i en veldig vanskelig situasjon. En bygde ut mer produksjon, og en bygde ut mer nett, og det viste seg å ha resultat. Og det tror jeg også er løsningen for ellers i landet, er at vi må bygge og styrke nettet, og så må vi bygge ut mer produksjon. Men vi må ikke tro at den kraftkrisen vi har i Sør-Norge i dag løses med at de får dyrere strømme i Nord-Norge. Den må jeg ikke sende til. Vil det løse noe som helst, Åsland, med bedre kraftutveksling, nord og sør? Nord og sør, utifra den priskrisen vi har nå, så er det minimalt. Mest sannsynlig vil prisen falle litt i sør, men stiger betraktelig i nord. Det er ikke løsningen. Men mer nett er løsningen. Når vi hørte om morgenen, så er det nett som er utfordringen. Går vi til industrien i Grenland for å investere i det grønne skiftet, så er nett utfordringen. Går du på infrastrukturen og problemet knyttet til Midt-Norge, så var nett utfordringen, så kommer produksjon. Og grunnlaget for å øke også kraftproduksjonen ligger nettopp i at vi har en infrastruktur som gjør at ikke kraften er innestengt, sånn at den kan flyte dit hvor forbruket faktisk er, underbygge industrien, investeringer og det grønne skiftet, sånn at det er med på å trygge arbeidsplassene. Derfor er en utvikling av nettet vårt en kontinuerlig jobb, og det er viktig at vi får bort flaskehalser og at vi får en god kraftflyt i hele landet. Men det tar noe tid, men vi må nødt til å gjøre dette raskere enn det vi har gjort frem til nå. Hermstad? Altså, det er veldig viktig når vi er i en sånn krise som vi er nå, at vi holder hodet kaldt og ikke går til innkjøp av
meningsløse gasskraftverk eller tenker at det er det vel ingen som har sagt heller. Altså, hvis vi bare slutter å eksportere strøm, så løser vi dette problemet. Og det har vært alt for mye av den type retorikk som jeg mener ikke tjener oss. Vi må ha en solidarisk strømpolitikk både med våre naboland, men også med våre regioner på sikt. Vi kan ikke tro at vi løser denne krisen her med å bli en øy i verden, og heller ikke at Nord-Norge skal være en øy. Så vi er nødt til å tenke at alle tjener på at vi har et samarbeid. Alle tjener på at norske vannmagasiner holder et forsvarlig nivå, også danskene. Så det er ingen motsetning mellom våre egne interesser og de interessene vi har med nabolandet. Og særlig i en situasjon hvor altså hvis alle land henger eller står alene, så kommer vi også til å henge alene i den krigen og konflikten som vi står i med Putin. Og det, jeg tror det er ekstremt viktig i den situasjonen vi er, at vi tenker langsiktig, at vi tenker at i en krise så skal vi holde hodet kaldt. Og jeg bare minner om at forrige krise vi hadde, koronakrisen, hva kom ut av den av norsk energipolitikk? Jo, en oljeskattepakke som forlenger klimakrisen, forsterker klimakrisen. Og det må vi altså ikke bruke denne krisen. Sofie Marhaug, Rødt er et parti som jeg har skjønt ikke like store forskjeller mellom fattig og rik. Hvorfor i all verden er dere så motstander av bedre kraftutveksling fra det billige nord til det dyre sør? Altså, i en annen situasjon kunne man jo argumentert for å binde sammen nord og sør, men nå vil det først og fremst føre til høyere priser i nord. Da mener vi det er merkelig å framskynde de planene, sånn som Statnett har foreslått. For Statnett ser nå på det som mer samfunnsøkonomisk lønnsomt, fordi det blir mer lønnsomt for kraftprodusentene. Og det her jeg reagerer på solidaritetsargumentet til Miljøpartiet. For det er veldig rart at det som til enhver tid liksom er det mest solidariske, og er det som er mest solidarisk for toppene i kraftbransjen. Det er ikke riktig at alle de pengene kommer tilbake til fellesskapet. Hadde det vært sånn, så hadde jo ikke folk slitt med å betale strømregningene sine. Da hadde vi hatt gratis tannhelsetjeneste. Da hadde vi hatt gratis SFO. Vi har råd til det med de økte milliardinntektene som kraftprodusentene nå får, men alle de pengene kommer ikke tilbake. Hermstad forsker på å svare på det usolidariske perspektivet. Selskap. Mitt poeng med å snakke om solidaritet er jo at vi kan ikke la solidariteten stoppe med landegrensen og tenke at vi, bare vi fikser problemene for den norske befolkningen, så trenger ikke vi å bry oss om hvordan det går med Europa. Både næringslivet og samarbeidet med våre naboland, det er vi helt avhengige av på lang sikt selv. Altså, vi kommer ikke til å funke veldig godt hvis Europa ikke klarer å stå i den konflikten som man står i dag. Det tror jeg det er det solidaritet handler om for meg. Tina Bru, Tina... Nei, vi må jo få lov å svare på. Altså, fordi dette argumentet er brukt så mange ganger, og det er vel nesten ingen av oss som har sagt at vi skal kutte kablene, kanskje rødt til forhold. Nei, vi har ikke sagt at vi skal kutte kablene. Poenget er jo at du må ha kontroll på eksporten. Og tilbake til spørsmålet ditt, sammenkobling av sør og nord. Vi mener at det oppdraget Statnett har gitt, det bør fullføres. Men Pollestad har helt rett i at hvis ikke du gjør noe med eksporten og har kontroll på den, så vil du også sørge for høye priser i nord. Men hvis du tenker helhetlig på det, vi må sikre kontroll på eksporten, fylle opp magasinene, eksportere mer strøm, utnytte nettet bedre, få bedre flyt gjennom hele nasjonen, ja, så vil det være solidaritet med innbyggerne i Norge som i dag sliter med å betale regninger, men med driftene. Og så ta Byglandsfjord Sag rett opp i dalen her. De har seksdoblet regninger si, og de får ingen støtte. Takk så langt. Så hvis du hadde gjort dette og tenkt helhetlig, så ville det vært solidarisk for deg, men det ville vært solidarisk for Europa, og derfor så holder ikke argumentet. Takk så langt. Tina Bru, kan en vinne et stortingsvalg med å vise solidaritet med energikundene i Europa? Jeg tror man kan vinne stortingsvalget og snakke om de store utfordringene foran oss og hvordan man har tenkt å løse de. Og så er det en forskjell på de som da mener at en del store utfordringer løses best i fellesskap, og noen gjør ikke det. Jeg er blant de som mener at man gjør det best i fellesskap, men jeg har lyst til å svare på dette med nett, fordi jeg synes den debatten blir litt sånn rar, fordi det høres ut som at dette er en sånn ting vi på en måte kunne smekte opp i morgen, og så hadde vi liksom løst situasjonen med de dyre prisene i sør, men det er jo ikke tilfelle i det hele tatt. Altså innen man eventuelt hadde kommet dit, man hadde hatt bedre tilknytning mellom midt og nord og nedover mot sør, så kan hele situasjonen på hva slags priser vi ser i Sør-Norge være en helt annen enn det vi står i nå. Så alle disse tingene må vi jo diskutere, men det viktigste er jo å bruke nettet vårt mer effektivt. Det er jo ikke et mål i seg selv å bygge mest mulig nett. Det koster penger, alle vi betaler for det over nettleie, og det koster natur. Vi skal snakke om hvordan vi klarer å i fremtiden skaffe nok fornybar energi i Norge til å greie oss selv, kanskje til og med være litt solidarisk med Europa i et nullutslippssamfunn.
Arbeiderpartiet har gitt etter hvert full gass på å satse på vindkraft til havs. Ambisjonene er skyhøye. Samtidig hørte vi direktøren i Agder Energi si at vi kommer oss ikke unna dette uten også å satse på fremleis vindkraftutbygging på land. Det er det jo veldig mange av disse partiene her som er skeptiske til, fordi man skal ta så mange hensyn. Og da må jeg spørre deg, Rotevatn Sveinung, du var jo klima- og miljøminister i en regjering som måtte gjøre full kuvending i planene om, eller skal vi si, reguleringsplanene for satsing på vindkraft i Norge. Hva lærte dere av det? Vi lærte veldig mye av den vindkraftdebatten som var i Norge, særlig 2018-2019. Og det vi lærte av det, det var at det systemet vi hadde for utbygging av vindkraft, det funket i og for seg, og så funket det såpass bra at det kom så masse ketchup ut av flasker, at det skapte en stor motstand. Og en del av den motstanden, mener jeg, var litt rar og irrasjonell, men mye av den var legitim og saklig. Og mye av kritikken som var rettet mot systemet, særlig når det gjaldt medbestemmelse lokalt, når det gjaldt hvor grundige utredninger du skal ha rundt natur, når det gjelder hvor pengene skal ligge igjen. Det var legitim kritikk som kom, og det vår regjering gjorde, det var å justere systemet for vindkraftutbygging på land. Det mener jeg var nødvendig å gjøre, men vår regjering den gangen, og heller ikke mitt parti Venstre, vi er ikke imot all vindkraftutbygging på land. Det finnes prosjekt som har støtte lokalt, som er fornuftige, som er akseptable når det gjelder konsekvenser for natur, da bør en bygge deg ut. Og så finnes det prosjekt som du sier aldri burde vært bygd. Ja, det mener jeg at det gjør. Men vi lærte av det. Og så tror jeg at vi må klare å se både klima- og energiperspektivet og naturperspektivet samtidig. Og jeg husker, sånn som klima- og miljøminister, så sto jeg jo veldig midt i den spagaten og forsøkte å ivareta begge deler. Nå har du beina samlet. Nå er beina samlet. Terje Aasland, Arbeiderpartiet har bestemt seg for å gønne på, så det heter, på vindkraft til havs. Hva problem løser dette? Av det vi nå står og snakker om. Hvor stor del av problemet løser dette? Det er en betydelig satsing. 30 000 megawatt er like mye som det norske kraftsystemet i dag omtrent. Og den gir oss tre viktige ting. Det ene er at den gir oss mer fornybar energi. Den gir oss en større mulighet for å kutte klimagassutslipp og ta klimautfordringen på alvor. Og ikke minst så gir det muligheten for at norsk leverandørindustri og norske bedrifter kan ta del i utbyggingen av havvind og få en arena for å delta også i globalt, sånn at vi får flere bein å stå på enn olje- og gassindustrien som hovedingrens. Det er tre kvaliteter på det. Men til bare også vindkraft på land, for vi trenger egentlig å bruke alle de mulighetene vi har. Vi trenger havvind, vi trenger vindkraft på land, vi trenger oppgradering av vannkraften vår, vi trenger solenergi og vi trenger enøktiltak. Det er liksom utfordringen. Når det gjelder vindkraft på land, så er jeg helt enig med Sveinung i. Det forrige regjering gjorde feil, det var at ikke de lyttet nok til kommunene. Vi har sagt at vi skal gjøre dette sammen med kommunene. Vi vil ikke konsesjonsbehandle vindkraft på land hvis ikke kommunene er enige i det. Kommunene er grunnlag for å høre innbyggerne sette i gang de gode prosessene, og så må de sitte igjen med mer, både av penger og verdier som skapes, men også muligheten for å skape nye arbeidsplasser, legge til rette for industri, utvikling og så videre. Fremskrittspartiet vil ikke ha vindkraftutbygging på land uten at det er gitt tommel opp i en folkeavstemming, Solvik Olsen. Hvorfor skal folket stemme over tiltak som skal sikre nasjonens behov? Vi mener at folk skal ha en påvirkning på det lokalsamfunnet de bor i. Og det er ikke sånn at vindkraft på land er den eneste løsningen på dette. Rustad, uten å gjenta meg selv for mye, men hvis vi slutter å eksportere med tomme magasin, så har vi håndtert strømpriskrisen. Da trenger vi heller ikke diskutere kabelveksling internt og sånne ting, fordi at det er jo eksporten nå som skaper dette problemet. Jeg er for egentlig alle disse tingene så lenge vi har gode konsesjonsbehandlinger og så lenge vi sørger for at folk blir hørt. Men det vi må huske er at det er ikke sånn at alle typer energi koster det samme. Og det er det som bekymrer meg når regjeringen sier at offshore vindkraft, flytende offshore vindkraft, det skal løse problemet. Så vet man at kostprisen på det, på å bygge det og drifte det, da snakker du om godt over en krona kilowattimen.
Og Stortinget sier at en pris over 70 øre, nei, da trenger vi strømstøtter, men det vi skal bygge nytt, det skal være mye dyrere. Og det er derfor det er så mye viktigere at vi ser på vannkraften vår, at vi ser på enøk, at vi ser på geoenergi, ser på solenergi som har langt lavere pris, og at vi kontrollerer eksporten vår. La oss ikke bygge ned norsk natur fordi at vi skal hjelpe Tyskland å fase ut kjernekraften sin. Det er jo litt av det som har skapt problemet. Vi må ikke være med å hjelpe Tyskland å lage enda mer problem. Jeg synes Solvik-Olsen har et poeng her når han peker på at vi nå satser stort på en teknologi vi har lite erfaring med. Det vi har gjort før å bygge vindkraft på land, vi vet at det funker. Flytende vindmøller i havet kan vi lite om oss land. Hvorfor snakker ikke vi mer om vindkraft på land? Altså aller først, vi snakker om vindkraft også på land. Jeg tror det er en viktig bidragsyte både for oss å legge til rette for industrielle investeringer, men også for oss å få bukt med den situasjonen vi er inne i nå. Men så husker Kjetil Solvik-Olsen veldig godt 2005, 2006, 2007 når vi diskuterte vindkraftplan. Fremskrittspartiet var jo en primus motor i å subsidiere vindkraftplan. Det gjorde vi en periode fordi kostnadene var for høye, og så kom kostnadene ned. Nå er vindkraftplan en av de billigste installasjonene for å produsere ny fornybar energi, som vil også skje på havvind. Og Norge har en unik mulighet til å ta viktige posisjoner i et globalt marked når det gjelder utbygging av havvind. Vi kan kjapt på det, Solvik-Olsen. Vi må videre på det. Terje Lise også må slutte å lyge med andre. Altså, poenget er at ja, vi var for å subsidiere vindkraft, da, men det må også vi må ha teknologinøytrale subsidier som gjør at vannkraft nå kommer inn i samme støttesystem. For da visste man at da var det vannkraft som ville bli bygd først. Det var jo problemet med den rødgrønne regjeringen, at de ikke ønsket vannkraft inn. Og da hadde vi fått mer vannkraft da, så hadde vi mindre problem vært nå. Halvprekken som gammel naturverner, kan jeg du klare opp? Jeg har lyst til å fortelle en liten historie fra da Fremskrittspartiet satt i regjering. Den siste olje- og energiministeren i den regjeringen var Tina Bru. Jeg sendte hun en del spørsmål. Et av spørsmålene jeg sendte var hvem har gitt hvor mange vindkraftkonsesjoner de siste årene. Vet dere hvilket parti som er ansvarlig for å gi flest konsesjoner til naturødeleggende vindkraft på land? Fremskrittspartiet. Det kan jeg godt svare på. Ja. Men da er ikke FFP i regjeringen. Stortinget har vedtatt. Så enkelt er det. Det vet SV som var med og gav konsesjon til mobile gasskraftverk som de var veldig imot. Takk til deg. Arild Helmstad, er det slik at folket skal få bestemme om vi skal satse på utbygging av vindkraft på land i Norge? Vi har noe som heter plan- og bygningsloven, som tidligere vindkraft slapp å forholde seg til den. Og det kommer noe til å skje. Det er alle partiene her, tror jeg, enige om at det skal gjennom det. Og da, i den forstand, så vil folket høre på det. Og så har jeg bare lyst til å si en ting, og det er at Terje Aasland, i vår, så tok han altså til ordet for at nå skulle vi gå løs på de vernede vassdragene for Nei. Å løse denne Nei. Strømkrisen vi sto i. Jeg vil bare advare mot å tenke at vindkraft på land er liksom, det er det neste vi skal kaste vekk tiden på å snakke om, som en sånn stor silverbullet som løser strømkrisen. Altså, det er veldig mange små tiltak som løser denne krisen. Og det finnes ikke noe sånn svær greie som løser alt på en gang, enten det å kutte eksporten, eller det å satse på vindkraft på land, eller å lage kabler mellom nord og sør. Alle de langsiktige tingene må vi gjøre riktig, men på kort sikt så er det energi. Terje Aasland sier at han ikke sa at man skulle gå løs på de vernede vassdragene, men kan det være at du en dag må si det? Nei, det tror jeg ikke, fordi vi har et stort potensial i å oppgradere eksisterende vannkraftanlegg, og vi har også utvidelsesmuligheter i eksisterende vannkraftanlegg. Et eksempel er Statkraft borte i Mauranger på Vestlandet. Der er det installert forholdsvis mye kraft, 250 megawatt. De gjør nå uten naturinngrep installasjonen mye mer effektiv og får ut det tredobbelte av den investeringen. Det er viktig, og sånne tiltak kan gjennomføres. Men det som er utgangspunktet, det er at hvis vi skal lykkes med det grønne skiftet, hvis vi skal ta ned klimagassutslippet, konvertere fossil energibruk i fornybar energibruk, legge til rette for nye industrielle investeringer, batterifabrikken på Morrow, så må vi ha mer kraft. Og da må vi ha mer kraft enn det både MDG og Rødt legger til grunn. Altså, for de har jo ikke realistisk tilnærming til den fremtiden. Det er utfordringen, så vi må fortsette å ha fokus på at vi skal bygge ut mer vannkraft. Vi må legge til rette for havvind, og så må vi på en skånsom måte, der hvor kommunene og lokalsamfunnet er enige, legge til rette for også å kunne bygge ut vindkraft. Men så må vi gjøre de siste tingene også, med enøktiltak, solenergi, lokal energiproduksjon, som kan være viktige bidrag i den sammenhengen. Jeg vil gjerne bare protestere mot at ikke MDG har de ambisjonene som trengs, fordi at vi
har vært det første partiet som har jobbet for havvind på Stortinget. Vi har stått på med det siden 2013. Vi har en mye mer hårete ambisjon enn det regjeringen har på hvor mye havvind og hvor raskt vi skal gjøre det. Og jeg mener at det vil være et viktig grep i seg selv. Men det er altså ikke nok, og det er heller ikke noe sånn silverbullet som løser alt. Og regjeringen har altså også brukt alt for lang tid, både denne og den forrige, på å komme i gang med det som resten av verden har forbikjørt på oss på så vanvittig, ja. Hvor vi ligger langt der. Jeg tar en dose til med Bergens dialekt. Vær så god, Marg. Ja, nei, altså, jeg synes at det som er urealistisk er å alltid begynne i den enden med de mest konfliktfylte kraftutbyggingene, sånn som regjeringen gjør. De kunne begynt med å subsidiere varmepumper, enkle etterisoleringstiltak, strømsparingstiltak. I stedet så stemmer de ned forslag fra blant annet Rødt om å gjøre det. De stemmer ned forslag om konkrete krav til oppgradering av eksisterende vannkraftverk. Der har NVE sagt at det er 5 TWh å hente inn. Men så vil jeg og si en ting som jeg synes er litt viktig å understreke. Det er ikke nok i seg selv å få mer kraft inn i det norske markedet hvis man ønsker lavere priser, så lenge vi er koblet på et større og dyrt europeisk marked. Derfor har prisene steget selv om vi har fått mer vindkraft. Og etter at regjeringen relanserte vindkraft på land som tiltak, så er det 2 kommuner som frivillig har sagt at de ønsker det, og det er 2 kommuner i Midt-Finnmark. Det er heller ikke nok at kommunene selv ønsker vindkraft, mener jeg. Man må også ta hensyn til urfolks rettigheter. Det har Fosen-dommen vist. Regjeringen trenerer... Vi skal ikke gå helt inn i rettstiden, Sofie. Vi skal slempe til Tina Bru. Altså, dette er ganske enkelt. Alle på den scenen her vil si at de støtter klimamålene, at de er enige både at vi skal ha klimamål i Norge, vi skal kutte utslippene våre, vi skal støtte de globale klimamålene. Det er viktig. Og så slutter enigheten. Alle sier ja, mer fornybar energi. Men jeg er oppriktig bekymret over at vi har... Vi klarer ikke å bli enige om noen ting. Den eneste tingen alle er enige om er at enøk er bra. Men så er det masse partier jeg ser mot vindkraft på land, mot mer vannkraft, mot havvind. Hvor skal vi hente denne fornybare energien fra da? Det er umulig, det er et regnestykke som ikke går opp, og vi er nødt til å være enige om at vi i hvert fall må det. Og strengt tatt, det vi stort sett har diskutert i norsk politikk, har vært at skatteregimet på for eksempel vannkraft har vært for dårlig, fordi at det har ikke blitt investert i det. Så vi har gjort noe med det. Vi prøver jo å gå den veien, fordi priset har vært lave. Det er det som har vært situasjonen i Norge, som har vært veldig bra for forbrukere, bra for næringsliv. Men hvis du skal få opp denne nye energien, så må det også være en verdi å investere i det, og da må du ha tilgang til å for eksempel selge overskuddet ditt til andre, hvis man trenger det når vi ikke bruker det selv. Men vi er nødt på en måte, enten så er du for fornybar energi og for klimamålene, eller så er du ikke det. Så vi kan ikke holde på med denne diskusjonen her om alt vi er imot. Det kommer ikke til å funke på lang sikt. Pollestad, ja. Vi får klappe av for tiden. Er det sånn, Pollestad, at det å spare strøm gjennom energiøkonomisering, det skaper ikke økonomisk vekst? Derfor så skal vi ha et grønt skifte som skaper vekst. Ja, men jeg tror vi må gjøre mer på enøk, og det tror jeg som Tina har helt rett i. Det er liksom tiltaket som samler oss. For jeg mener jo også at vi må våge å ta i de dilemmaene som er i diskusjonen her. Folk er for vindkraft, men mot vindmøller. Og kanskje hadde det vært enklere hvis vi i panelet her hadde fått lov å diskutere ut fra de prosjekter oppgjørende tiende som vi faktisk var for, og de prosjekter vi var imot. At SV liksom måtte ta hensyn til alle vannkraftprosjekter dere oppgjørende tiende har sagt nei til, og hva kraftpris vi hadde hatt i Norge hvis dere hadde fått viljen dere. Det samme med MDG, dere har jo ikke vært imot så mange vannkraftutbygginger, men dere fantes ikke når de ble bygd ut, men hadde dere fantes, så hadde dere sikkert vært imot dem. Fordi at den må jo være for både ny energi, og linje og så videre. Og så mener jeg virkelig at vi må lære av de feilene vi har gjort med vindkraft. Når vi tager... Hva er det som har blitt gjort feil? Nei, altså, vi har gjort masse feil. Ja, men gi et par eksempel. Jo, for det første så fjerner den jo kravet om at plan- og bygningsloven skulle gjelde. Ja, fordi at den tenkte at det er de møllene som de søkte om, var de som ble bygd, og så ble det bygd noe helt annet, og da ble jo folk... Ja, men det har den jo lært av nå. Og det har vi lært. Og så må vi lære av andre ting. Og det viktigste punktet er eierskap. For at, tenk den kraftsituasjonen vi har nå. Hvis Lyse og Agder Energi hadde vært eikt av et eller annet pensjonsfond, en eller annen plass i verden, da tror jeg motstanderen var mye større. Og vindkraften vår er eikt i stor grad av
pensjonsfond utlendinger. Vi må sikre nasjonal kontroll også med nye energityper. Så det er den aller, aller største feilen som er gjort, mener jeg. Men heldigvis er bare konsesjonsperioden 25 år, og når den går ut, så har vi mulighet til å gjøre noe med det. Takk, Geir Pollestad. Sveinung Rotevatn, du har jo allerede fortalt om en fadese, det du kalte en justering, som jeg mener var en kuvending. Hva andre feil har en gjort som vi nå kan lære av? Vi gjorde mange feil når vi bygde ut vannkraft i Norge. Det var mange anlegg som ble bygd opp på en rimelig brutal måte, for å si det sånn, som har ført til utryddelse av villaksstammer og problem for villrein. Og mange, dette er jo norsk historie, ikke sant? Og så har vi lært av det, og justert kursen på det. Vi har lært av vindkraftbygginga. Og det viktigste lærdommen vi kan ta for alt det her, det er at det finnes ikke konfliktfri kraft. Og derfor er det veldig rart i sånne debatter at liksom partiet skal drive og... Nei, mitt parti velger seg flytende havvind, og mitt parti velger seg å bygge ut Verna Vassdrag, og mitt parti velger vindkraft på land. Altså, det er ingenting av det her som er konfliktfritt. Så det å være liksom prinsipielt imot den ene eller andre kraftkilde, det er helt meningsløst for meg. Alt det her er krevende vurderinger. Ja, det er masse naturhensyn du må ta, derfor har jeg vært mot en del utbygginger, men den bør bygge ut andre. Men det eneste vi vet som er helt sikkert, det er at vi og landene rundt oss vil i tida fremover bytte ut en masse fossil energi, enten det er kraftverk, det er i biler eller i fabrikker, og vi skal bytte ut det med fornybar energi. Og fornybar energi, den er væravhengig. Vasskraft er våre væravhengig, vindkraft, solkraft. Og da må man bygge ut mange ulike typer, og du må ha utvekslingskapasitet, kabler, slik at det går der kraften trengs. Det må vi kunne lære av historien. Lars Haltbrekken, kan vi se et mer pragmatisk SV i tida fremover for å klare å faktisk få noe som ligner på en konsensus for å berge kloden og få et grønt skifte? Nå har vi snart den varmeste sommeren, tørreste sommeren i Europa på 500 år bak oss. Det sier seg selv at det ikke noe alternativ å fortsette med fossil energi. Vi må fase ut den fossile energien, da trenger vi mer fornybar energi. Og det fem ting som vi trenger å satse på. Vi trenger å få fortgang i satsingen på energieffektivisering, og faktisk gjøre det utover å si at vi alle er enige om det. Så trenger vi å oppgradere de vannkraftverkene vi har. Her har kraftbransjen en jobb å gjøre, for de har fått endret skattereglene nå i tråd med sine ønsker, så nå må de gå i gang og gjøre jobben. Vi trenger kraftig satsing på havvind. Vi trenger skikkelig satsing på solenergi. Det er at Høyre og SV et felles forslag i energimeldingen om å sette et mål på 8 terawattimer solkraft innen 2030. Dessverre så stemte regjeringspartiene imot det målet. Men det kan vi gjenta, og de skal få muligheten til å stemme for det. Og så til vindkraft på land. Jeg mener at tida for de store naturødeleggende vindkraftutbyggingene på land er forbi. Vi kan ha mindre anlegg i industrialiserte områder. Vi ser i forbindelse med batterifabrikken til Morrow, så planlegges det en 2-3 vindmøller knyttet opp mot den. Det er også muligheter andre plasser i Norge som kan gi et bidrag til kraftsituasjonen. Men de fem tingene er det som kan bringe oss fremover. Sørg for at vi får fasa ut den fossile energien og tatt klimakrisen på alvor. Men, Ketil Solvik-Olsen. Altså, det høres så flott ut å bare fase ut olje og gass som om det er uproblematisk, så skal vi spare energi i lyspærene våre, så går det i balanse. Poenget er at vi eksporterer 1500 TWh med olje og gass ut av Norge. Total strømproduksjon i Norge 150. Og hele debatten nå starter med at problemet i Europa skyldes redusert import av russisk gass. Hvis vi skal tenke sikkerhetspolitikk i dette her, så er Norge det siste landet i verden som bør fase ut olje- og gassproduksjonen sin. Hele venstre siden som står her og snakker om at de skal fikse billigere strømpriser til dere, bare glem det. Den dagen de får makt og skruer av olje- og gasskranene til Europa, så kommer det til å gå harnisk i Europa. Vi kommer til å være i en del av verden som industrien ikke kommer til fordi at energiforsyningen kommer i jeopardy. Så det er greia her, du må ha mange tanker i hovedet på en gang. Jeg er enig i mye av det som Haltbrekken sier, at vi må satse på alt dette på ulike greier. Men du kan ikke gjøre det, og samtidig tror du kan fase ut olje og gass, og at det ikke har konsekvenser. Og det siste, det å være for mange ulike typer teknologier, vi skal også huske at noen vindkraftverk koster 30 øre kWh, men andre koster 2 kroner. Og vi kan ikke tro at hvis du bare bygger like mye som har vannkraft, så blir det billig strøm. Folkens. De som investerer vil forvente å få pengene tilbake igjen. Derfor kommer ikke regjeringspolitikk til å funke. Vi har 2 minutter igjen.
Da må jeg spørre, jeg spøker meg I sted at du hadde gitt begrepet strømmetjenester nytt innhold, fordi du jo gjør også en tjeneste med strømrekninger. Hvor lenge, Terje Aasland, skal den norske stat drive og subsidiere strømrekningene til Ola og Kari Nordmann? Så lenge prisen unormalt høye, og det vi nå. Og vi må få kontroll på situasjonen, stabilitet. Vi opptatt av at husholdningen skal være trygge, familien skal være trygge. Jo, og det står men tidsbegrepet her, altså snakker vi et år, snakker vi to, opp I fem? Det vi nå ser, det at vi går en vinter I møte hvor prisene kommer til å være høye. Mest sannsynlig gjennom hele vinteren. Vi kommer til å møte inn I 2023 og gjennom 2023. Også et veldig høyt prisnivå, så sannsynligheten for at den har behov for en ordning som slik den nå I dag. Også gjennom 2023 viktig, men det viktig at vi ser nå også på andre tiltak I tillegg til det. Både dette med enøktiltak, hvordan man kan motivere for lokal energiproduksjon, og så må vi få opp den store debatten, for det stabilitet over tid, og løsningen på klimautfordringen handler om mer fornybar energi I store mengder. Og så har jeg merket meg at akkurat da det begynte å regne over Sør- og Østlandet, så bestemte altså Stortinget seg for å avbryte ferien, for å diskutere krisepakker. Så, folkens, tida ute. Jeg skal si tusen takk for veldig hjertelig tilstedeværelse for begge to. Alle sammen. Det store energi. Ja. Til og med I applausen det kraft og energi her på Arendalsuka. Det politiske panelet skal videre I andre panelsamtaler og debatter. Håkon Haugsbø takker for seg fra Store Torungen I Arendal.